For litt siden oppdaget en ganske modig, men uskikkelig mus en verden jeg hadde skapt for glemte tunes. Musen fikk mange utfordringer og valg, men til slutt reddet han ødelandet fra total ødeleggelse ved hjelp av en ny venn, Osvald, den heldige kanin. Med Osvald ved sin side vant det gode over det onde, og en familie ble gjenforent. Det var bare begynnelsen. Mens de glemte tuns gjenreiste sine hjem, lurte det trøbbel like om hjørnet. Sett mine feil, og nå har jeg en plan. Jeg vil erobre landet. Jeg har jo prøvd det før. Jeg vil reparere ødeland, som jeg gir full honnør. Og venner, tro nå på meg, for jeg prøver ei å fuske. For i kløfta er det trøbbel, trøbbel, venner, det må dere huske. Hjelp meg, hjelp deg, vi legger bak oss sår. Hjelp meg, hjelp deg, finne hjertehelten vår. Pass på i Herpegata, pass på om du drar dit. Merkelig og mektige vesener er på veien hit. Og jeg skulle vært her mye før, med typisk for mitt hell. Mens jeg var på min vei hit selv, skav jorden med et smell. Faren det nærmer seg, vårt land får igjen å gå. Hvis ikke vi står sammen, vil ødeland forgå. Hjelp meg, hjelp deg, redde verden med bravur. Hjelp meg finne noen med et hjerte av velur. Hjelp meg, hjelp deg, det må du, sier jeg. Nå må vi finne helten, blir deg eller deg eller deg eller deg. Osvald, det er deg. Du og jeg på samme ferd. Og sammen blir vi helter en sjanse til. Det er vi alle verdt. Og så dro Hortensia og Gus tilbake til slottet for å finne den eneste tun som kunne hjelpe dem i nødens stund. Gus arbeidet utrettelig i mange dager og mange netter med å lage en innretning som kunne la skjebnen til ødelandet igjen ligge i hendene på en viss modig mus. Åh, hvor kan han være? Han burde ha vært tilbake igjen nå. Men jammen er jeg glad for å se dere. Så hva skjer her da? Du har ikke mye tid igjen, Mickey. Nå står det stille i ødelandet igjen. Og med ødeleggelsen fra jordskjelvet.
Ikke bare det, men den gale doktoren tilbake. Er han? Så hvor Osvald? Akkurat her. Jeg ble så bekymret. Beklager, jeg mente det ikke. Men jeg har snakket med doktoren. Han ville si at vi ble angrepet av onde vesener. De er halvt klabb, halvt robot og veldig slemme. Han har noe på gang. Jeg bare vet det. Nei, men Hortensia, fortjener ikke alle å få en sjanse til? Hva om vi prøver å komme til bunns i dette? Hvor er den gale doktoren? Han driver og reparerer Herpegata, men jordskjelvet forstyrret projektorene, så vi må bruke toget. Ah, ja, hvis du insisterer på å snakke med den gale doktoren. Kom igjen! Vi må vekk før hele slottet faller sammen! Vi ankommer Herpegata stasjon. Hei, doktor! Mikkel, du mistror meg, jeg vet. Jeg var en ond og grådig tun, men drappet ikke bet. Og denne gale doktor er ei lenger virkelig gal. Ja, vent til et nytt blad, jeg er tilnærmet normal. Men far, den kommer, og kladdverkernes navn. Kladdling lager våpen, det er en skam, ja, det er en skam. For våpen og jordskjelv, en ulykksalig dag. Ødland er i fare for et slag. Alt i orden, doktor. Stoler fortsatt ikke på ham. Jeg tror det første på agendaen er å få prosjektorene i orden igjen. Det siste jeg hørte var at Jamface var i Nordre Herpegate. Han vet hva som må gjøres. Åh, gå foran dere, gutter. Jeg venter her til Osby-fremviserne begynner å virke igjen. Men vær forsiktig. Jeg bare vet at den gale doktoren pønsker på noe. Åh, lykke til, vennen min. Osvald, tror du virkelig at den gale doktoren er god nå? Ja, det håper jeg, Mikke. Det gjør jeg virkelig. Skal klappe igjen, din verdiløse lille... Vel, vel. Se her hvem det er som har bestemt seg for å begunstige oss med sitt nærvær. Du, Prescott, vi må skynde oss bort til regnbuegrottene. Virker korridorene ennå? Ikke akkurat. Den er nede i det tynnere synkehullet. Jamface ga Langbein noen tynnere pumper, men de bruker alt for lang tid. Jeg fortalte selvfølgelig Langbein hvordan han kunne oppgradere dem. Vel, jeg prøvde å fikse pumpene, sånn som Prescott sa det. Jeg vet ikke hva jeg gjorde, for alt skar seg. Jeg sa han skulle overbelaste én pumpe, ikke tre. Ja, det gjør pumpene litt ustabile, men så blir jobben gjort mye fortere. Gosh, de virker mer enn litt farlig på meg, altså. Jeg tror jeg vil bruke de pumpene, sånn som Jamface sa jeg skulle gjøre.
Og hei, dere kan hjelpe meg med å få pumpene tilbake. Jeg tror jeg har en feskisse her et sted som dere kan bruke. Feskisse? Ah, feskissen. Tenk bare gode tanker. Det er mitt motto. Bruk en feskisse på en stor ting, eller til og med en fiende, så de svever. Så kan du kaste maling eller elektrisitet på det, så det snurrer rundt. Men vær forsiktig. Tynner vil ødelegge effekten. Bruk periodeskisseknappen til å velge feskisse, og bruk skisseknappen for å bruke den. Som med alle skisser, kan du bruke dem når du vil, når du finner en. Greit, men hvis du vil få ting gjort litt kjappere, kom og snakk med meg. Robotdelene dine? De bryter sammen. Hva har skjedd? Det er så trist for å si det mildt. Jeg var en tun i ødeland, levde så gilt. Men når tørsten min for makten ble demonisk, og forklart kontroll, så ble jeg animatronisk. Og enden er nær for en fryktelig start. Se på meg, jeg ser forfallet klart. Jeg må forandre atferden, min kjære venn. Alt jeg virkelig vil er gå og stå som tur igjen. Jeg må rette mine feil uten tvil. Osval, si meg Osval, tror du jeg kan få det til? Jeg håper du har rett. Dersom enden er nær for en fryktelig start. Se på meg, jeg ser forfallet klart. Mikke! Osvald! Projektorene! De virker igjen! Men det stod nytt i vente. Jo, skjelvende stopper jeg. Tro meg, det kan jeg klare. Og jeg skal vise deg. Men først, jeg ville gitt alt for å gå og stå og være en tur. Og være en tur. Hei, hei! Folkens, før det fer alt for mye, bør det følge med litt her. Mens jeg fiksa transformatoren, fant jeg disse dytta inn i projektorrørene. Og de var i ferd med å ødelegge dem ganske greit, og... Gag fra gagfabrikken? Ja, så da. Vel, noen dytta dem inn der med vilje. Og det vil si at de projektorene ble sabotert i. Sabotasje. Osvald, hva er det som er i veien? Jeg prøver å finne ut hvem som saboterte projektorene. Men de er mine venner, og gode tuns også. Dette går ikke. Jeg er ingen detektiv. Syns du jeg skal be Klaus om hjelp? Men har ikke Prescott ansvaret for gagfabrikken? Ja, men Prescott elsker jo de prosjektorene. Han ville aldri ha ødelagt dem med vilje.
Faktisk så jeg etter ham for et øyeblikk siden, men jeg kunne ikke finne ham. Når jeg tenker på det, så nevnte Jamface at Prescott driver med noe borte i kladdsmuget. For å komme dit, må vi snakke med spøkelse igjen først. Han er den selvutnevnte vaktmesteren i kladdsmuget, og får spetterne som bor der. Kladdsmuget er en del av sumpen, så vi kan dra til Nordre Herpegate og ta projektoren. Kom, nå skremmer vi et spøkelse! Vel, altså, etter at kladden kutta ut, oversvømte spetterne Herpegata. Vi visste ikke hva vi skulle gjøre, så vi brakte dem hit. Heisan, sjefen! Oi, jeg elsker den spøken! Oi, de spinnerne var litt av noen saker, da. Stol aldri på billeverk! Det er mitt motto. Velkommen til kladdsmuget! Ian, vi må snakke sammen! Ja da, ja da! Vi kan snakke mens vi går. La meg vise deg rundt. Ja, vi ser ikke mange troens her for tiden. De fleste har problemer med at de blir tygget på, utrolig nok. Uansett, jeg har samarbeidet med spetterne for å gjøre dem vennligere, men det går veldig tregt. Stille! Ok, han er borte. Jeg synes du sa du lærte dem å være snille. Ja, de er snille med alle bortsett fra deg. Det var det jeg var redd for, sjef. De folka. De liker deg bare ikke. Du vet, hele den kladdgreia. Vel, skulle gjort om vi kunne, men vi ser etter Prescott. Prescott? Jeg så han på vei til klubb 13, men jeg vet ikke hvorfor. Hvis du ikke står på listen, kommer du ikke forbi Pentatronic. Hvis du skal på klubb 13, hadde jeg satt veldig pris på om du ikke plaget spetterne. Vet du, gjør du det for meg, så er det mulig at jeg kanskje til og med har noe til deg. Ta det rolig. Jeg følger med. Ikke det at jeg ikke stoler på deg, men vel, faktisk, så stoler jeg ikke på deg. Spøkelser. Prescott. Jeg ville aldri at dette skulle skje. Men jeg skjønner det bare ikke. Han sa at ingen kunne beseire meg. Han sa det? Hvem er det du snakker om? Dolly Duke her. Vi følger den gale doktoren som er på sporet etter den beryktede Gremlin Prescott. Kanskje vi nå kan avsløre Prescott planer sammen med hva den gale doktor nylig gjorde i ditt underland. Prescott var Prescott, du vil aldri glemmes. Historien om alt som ble rotten skakke gjemmes. Hva skjedde med deg, Gremlin? Hvorfor ble du slem? Ødeland var intet annet enn vårt kjære hjem. Hør meg si det, spiserne dine. Alle ting som gikk så galt, planene var mine. Uheldige du, ditt budskap vil bli sendt. Hvil og la oss holde fred. Din ondskap er nå endt. Jeg vet jeg er en kjeltring, den verste av mitt slag. Men husk nå at jeg bare vil bli elsket litt hver dag. Nok er nok, så jeg overtar. La meg spørre Prescott selv, for da får jeg sikkert svar. Du hørte ham, han var alene. Hans ondskap er i kne. Skjelvene er borte, vi drar til Herpegata. Feire det! Hva skal du gjøre nå? Nå skal jeg bygge en fantastisk attraksjon. Det blir glede i et land. Nei, ingen diskusjon. Det er billeverk og kladdverk. Slag som skal stå. Hemmelige drap dukes, som man må gjøre nå.
Jeg tror Prescott holdt på alene. Det virker veldig mistenkelig på meg. Men vi finner ikke ut mer før han våkner opp. Kom igjen, så går vi og sjekker Prescott. Velkommen til den vidunderlige verden av... Denne delen av showet er sponset av... Har du hørt om den nye attraksjonen doktoren bygger? Han sier den vil øke moralen. Skulle ønske jeg hadde tenkt på det. Osvald, vi har flere bekymringer enn bare den gale doktoren. Mens dere to gikk gjennom undergrunnen, tok jeg meg tid til å undersøke gagfabrikken. Jeg ville vite hvorfor det Prescott gjorde gikk så galt. Da jeg gikk gjennom gagfabrikken, fant jeg disse plantegningene. Prescott hjalp til på en byggeplass i Vidunderland. Han sa at han hjalp spatterne å bygge seg hus. Men hvis man ser her, ser man at det var for å dekke over noe annet. Noe hemmelig. Ok, det høres ikke bra ut. Kanskje det viser hvorfor Prescott ødela projektorene? Den gale doktoren sa jo at det var hemmeligheter å avdekke. Så la oss gå og se om han er rett. Mikke! Osvald! Dolly Duck på direkten for Duck News Network. Jeg er her med vår heldige leder Osvald og den heroiske Mickey Mouse. Nå, mine venner, hva bringer dere til Vidunderland? Vi undersøker denne byggeplassen. For Mickey og jeg er... Men den gale doktoren har allerede stengt plassen på grunn av den påståtte faren. Det hadde han da ingen rett til. Når begynte han å ta avgjørelsene her? Ja, du har vært ute på eventyr, mens han har hjulpet til med å reparere Ødeland. Tror du ikke vi Toons har lagt merke til ditt fravær, du som er leder og alt? Hør nå her, Dolly. Vær nå litt snill med fyrene. Jeg gjør bare jobben min. Du skjønner det ikke sant, Osvald? Så det var den gale doktoren som stengte byggeplassen? Han sier det var for farlig, og han ga Peter Pan ansvaret også. Bare i tilfelle noen skulle få det inn i sine vakre hoder at de skulle avsløre sannheten. Så, Osvald, hva mener du om alle de progale doktoren Toons? Ok, vi gir oss der. Vi får se hva vi kan gjøre etterpå. Jeg vet ikke hvorfor han er så opprørt. Jeg ville bare høre hans versjon av historien. Han føler at alle har glemt ham igjen. Vi kan helt sikkert hjelpe ham hvis vi finner ut hva som ligger bak Prescotts planer. Byggeplassen er full av hemmeligheter. Men jeg vil ikke snakke om det her, for det finnes ører overalt, vet du. Stikk innom hjemme, så gir jeg deg skupet. Gus, er du sikker på at det går bra med han? Å, han er tøff. Han klarer seg nok. Tester, tester. Kjære dagbok, det er den gale doktor. Her i onde meg. Jeg lurte Prescott til å lure alle mann, mens TV-en min ble fikset av han. Og jeg sender mitt show til cartoon-verdenen. Vil jeg bli glemt bort? Aldri! Og ja, jeg vil bli husket og kan forlate Ødeland for alltid. Jeg vet at vakten kan gjøre meg til tun igjen. Jeg lurte Mikke og Osvald så ondt. Selv ikke jeg forsto at det ble jordskjelv ut av det, for vokterbassenget ble tomt. Og det var ikke engang en del av min plan, en plan lagd av ondeste meg. Om ikke lenge er Ødeland ødelagt, så er til aksjon å bli en tun. Kjære dagbok, hvem er den galeste gale doktoren av alle? Herlige onde meg! Jeg kan ikke tro at doktoren løy for meg.
Se her! Prosjektoren er gjort klar for den gale doktorens nye attraksjon på Herpegata. Kom igjen! La oss se om doktoren er inne! Til, og dine venner er historie. Attraksjonen min vil trekke vokterne ut av Ødland, og da vil alle mann og alle ting bli fargeløse, inkludert dine lappelige venner. Og når jeg går inn i cartoon-verdenen, skal jeg bruke penselen til å bli den største skurken gjennom tidene? Og du skal hjelpe meg. Gi meg penselen, så setter jeg dine venner og dine dyrebare voktere fri. Nekter du, så se dem bli fargeløse, og jeg skal knuse Ødeland! Vel, så la oss stoppe ham! Grenseløs gave du gav meg. Jeg kan ikke tro du valgte å redde meg. Husvald, hvor fant du hjertevarmen din? Etter alt det jeg har gjort mot alle mann. Hvorfor bryr du deg om meg? Av samme grunn du reddet oss, doktor. Det er det helter gjør. Nå forstår jeg det. Respekt kommer ikke fra makt. Det kommer fra mot og kjærlighet. Er det tun igjen? Jeg er tun igjen. Er det sant? Er det tun igjen? Tusen takk, kjære venner. Står på dette jeg som en fra denne stund. Er jeg snill igjen? Mitt hjerte, min styrke, fant du på vår ferd en sjanse til? Det er vi alle verdt. Nå, min venn, er jeg tun igjen. Thank you.
Slik overvant den modige musen og den heldige kaninen renkespillet til den gale doktoren, og ødelandet var nok en gang trygt. Mikke og Osvald ante ikke hvilke utfordringer som ventet.